Publikum klare for kostymekonkurranse? Yay! Ok, vi har en rekke flotte deltakere i ulike kostymer her i dag. De skal dømmes av disse tre dommerne som sitter der oppe. Hirdmannen, husfrua og spillmesteren.
Gratulerer, Rikard. Skal vi se med et lite blikk. Ja, bare det du gjør, jeg skal låne deg mikrofonen, så skal du svare på det sånn spørsmålet. Hvordan føles dette? Veldig bra. Jeg har blitt litt rundt det. Så mye vind Ja, nå er konkurransen over, og da sier vi igjen tusen takk til alle deltakerne som kommer med og mister publikum. Og da er det fri til å gå og gjøre hva dere vil. Det snakker.